åtferd hos dyr som kommer av evolusjon. Vi skal se på følgende tema. Å leve i flokk. Altruisme. Eusosialitet. Migrasjon. Territorialitet. Kommunikasjon og tilpasninger hos byttedyr. Fra et biologisk synspunkt handler livet om å få ført gena sine videre. Åtferd som er tilpasset omgivnadene gir auka overleving og reproduktiv suksess. Denne åtferda vil bli selektert og nedarva, siden all åtferd har et genetisk grunnlag. Dyr har ulik grad av sosial åtferd. Å leve i flokk kan til tider være hensiktsmessig. Fordelene kan være større tryggleik, informasjon om ressurser, at en klarer å fange større byttedyr og varme. Fordelene ved å leve i flokk må være større enn ulemper, som at dyra blir mer synlige, spreying av sykdommer, stress, innavl og konkurranse for at åtferda skal bli selektert. Det er også observert tilfelle der individ har ei åtferd der de hjelper andre enda det går utover deg sjølve. Dette blir kallet altruisme. Ekstreme altruisme blir kallet eusosialitet. Eksempel på eusosialitet finner vi hos bier, der det er ei dronningbie og en hær av sterile døtrer. Seleksjon kan ha favorisert en åtferd der et dyr hjelper slektninger til å vinne suksess gjennom å fostre opp avkommet til slektningene, siden de begge har felles gen. Mange arter har ei åtferd der de regelmessig flytter mellom ulike områder. Migrasjon har en kostnad som blir vegen opp av mer næring, bedre klima eller verna fødeplasser. Enkelte fuglearter minimerer kostnadene ved å fly i plogformasjon for å minske luftmotstand. Eller vel hensiktsmessig rute med tanke på farer og hvile. Territorial åtferd der individ forsvarer området mot inntrengere fra den samme arten, finner vi hos flere dyregrupper. Det blir brukt tid og krefter på å forsvare territoriet, men når kampen er vunnen, kan det gi auka næringstilgang, bedre skjul og eller paringssuksess. Ulv har store territorium og markerer grensene med luktmarkeringer og lyd. Kommunikasjon er viktig for å informere om territoriet, kvalitet, fare, mat og så videre. Individ kommuniserer med lyd og lukt, så vel som visuelle signal som dans og kroppsspråk. Seksuell seleksjon er mekanismen bak bygnadstrekk og åtferd som gir auka paringssuksess. Å informere andre individ om sin egen kvalitet er viktig når en skal skaffe seg partner. Dette gjelder både i konkurranse med andre rivaler og i forhold til det motsatte kjønnet. I all kommunikasjon må andre individ kunne ta imot og tolke signaler. Signaler vil kunne vare ved dersom gevinsten er større enn kostnadene. Dyr har utviklet mange ulike åtferder for å unngå å bli teken av rovdyr. Dette er åtferd som går på å unngå å bli oppdaget, angripen, fanget og eten. Fjellrypa hører til i høgfjellet og skifter til hvit fjørdrakt om høsten, noe som gir bedre kamuflasje på snø. Rypa har tilpasset åtferden sin slik at om mye av snøen forsvinner etter at rypa har fått hvit drakt, flytter hun til området der det fremdeles er snø. Åtferd er et komplisert samspill mellom miljø og gen. Mange arter og mange miljø har ført til et hav av ulike løsninger for å fremje auka overleving og reproduksjon.